Lukas Jarosinski skrev under for to nye år, Kevin. Hvorfor var det viktig å gjøre? Nei, han har jo vist seg som en solid siste skanse for oss i år, og vi ser han som også viktig å ta med seg inn i Obos, og han har erfaring fra nivået. Og det er gledelig at vi også klarte å sikre han over to år. Hvorfor er han nummer én av de klubben signerer og resignerer? Er det noe signal i det? Ja, altså vi mener alvor da. Vi vil opp og frem, og dette mener vi et sterkt signal. Ikke bare at han skulle stå ut i en kontrakt neste år, men altså leverer du godt, så er vi også villige til å resignere og forlenge. Og det har vi nå gjort, og vi har en fornøyd keeper som også kommer til å gi oss mye glede også neste år, det er sikkert. Han hadde jo kontrakt også ut 2018 opprinnelig. Var det klubber som var ute etter å sikre seg i siste skansen vår? Vi har ikke fått noen henvendelser, men han har jo gjort seg bemerket. Så det hadde helt sikkert kommet interessenter på banen, men det er et bra signal av Lukas og et bra signal fra oss at han skal være her nå også i to år til. Vi ser jo, alle vi som følger kampen, ser jo Ola, at han er en god målvakt, men hva bidrar han med inn i en gruppe og inn i garderoben? Det vi ikke ser? Ja, han er jo passe gæren da. Det er jo litt det som kjennetegner også en god keeper. Han har kommet inn med vanvittig pondus. Han er profesjonell. Han krever mye av omgivelsene og alle rundt. Og han går foran på alle mulige måter, så han er stygg mot seg selv, han er rå, og stiller de kravene han gjør, og det er viktig også for alle andre unge keeper også, og bare følge på, for han har vært flink med Lars også. Dette var den første signeringen, selv om det var en resignering. Kan vi vente flere i løpet av nærmeste tida? Ja, det håper jeg, og det regner jeg med. Vi er i dialog med våre egne spillere nå, så det blir klargjort forholdsvis raskt. I tillegg så har vi også navn på blokka i forhold til forsterkning.